Men hvert fall ikke gå så nærme tilfelle. Seriøst, det går. Seriøst. Nei, Marte, du må komme til. Seriøst, jeg gidder ikke. Det er det. Å, men det er det etterpå gang. Å, fy faen! Det er masse fluer, liksom. Vi går, da. Å, fy faen! Å, fy faen. Nei, vi burde ringe noe, seriøst. Hva er det der? Vi går, seriøst, det går. Å, fy faen.